Vi har fått melding om en båt som har gått ned, og undersøker om det folk I båten, da det har vært folk fra miljøet som har hatt tilhold I båten. Har dere vært nede med dykker, eller? Ja, vi har vært nede med dykker en gang, og gjør et nytt søk nå. Det betyr at dere ikke har funnet noe? Vi har ikke funnet personer der, og heller, for så vidt, det tegn til at båten bebodd, men den benyttes av et miljø som vi godt kjent med, så vi jobber parallelt nå med etterretning for å finne ut hvem som kan disponere båten nå.